Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Da jeg gikk på videregående, så var jeg veldig forelsket i en bestemt kvinne. Jeg var kvinne den gangen også. Eller det er kanskje mer riktig å si jente. Hun fikk barn på videregående, det gikk ikke klassen med. Altså, måten det skjedde på, da, det, at barnet ble gravid, altså, det var ikke på skolen. Da, sannsynligvis ikke, eller jo, jo forresten det var en, jeg synes jeg så noe gjennom et kikkert. Neida. Hun ble gravid, denne kvinnen, min videregående forelskelse. Hun ble gravid med en annen i klassen, og for meg så var det et sjokk, og altså, når det gjelder, altså jeg er vel egentlig forelsket i hun fremdeles, og det er fortsatt et sjokk det at hun var gravid. Altså, ja, hun var, for det er ikke det nå, sannsynligvis da. Altså, jeg, eller det, ja, det vet jeg forresten ikke da, men hun kan jo, for han som er faren, jeg tror, eller hun har vel fått mer unger, eller hun har vel unger, fordi hun fødte en den tiden på videregående. Men så tror jeg hun har fått, hun ble sammen da, så ble det slutt mellom hun og de to da, de som jeg gikk i klassen sammen med. Altså, min videregående forelskelse og en annen i klassen som fikk barn sammen. De to fikk barn sammen, og så ble det slutt mellom dem. Men senere, så har jeg, det var vel etter videregående, så får jeg finne ut at hun har fått i hvert fall ett barn til med en annen person. Men det, da jeg så på skolen gravid, så kom det som et sjokk, altså. Jeg var veldig sjokkert, og jeg prøvde å tenke at det var lagt på seg. Men jeg visste jo det. Jeg skjønte jo at hun var gravid. Og det er fremdeles et sjokk, bare at jeg kanskje ikke står stor grad nå da. Og nå, altså, jeg er vel egentlig forelsket jeg fortsatt, men kanskje ikke sånn som jeg var. Denne kvinnen, hun ble på en måte slags et symbol for meg da. At jeg hadde egentlig ikke, den tiden på videregående for meg, det var ikke enkel. Den var ubehagelig. Og jeg gikk på Lier videregående skole fra 2004 til 2007. Ja. Men altså, det har ikke noe med, altså, jeg mener ikke å snakke stygt om Lier videregående skole. Fordi skolen i seg selv, det er en bra skole, men det var vel jeg som ikke følte meg hjemme. Men skolen i seg selv, det er ikke noe, altså, det er ikke en konsentrasjonsvei, ikke sant? Så det er ikke noe ondt med skolen, det er jeg selv som ikke følte meg tilfreds, og jeg følte meg ikke hjemme der, altså tilfreds da, så jeg følte meg ikke, ja, komfortabel, ja. Og når det gjelder denne kvinnen, så hun ble på en måte et symbol for meg at det finnes også, eller at hun er, at, eller, hvordan skal jeg beskrive det symbolet? Hun var et symbol for meg. Jeg har vel egentlig
Etter jeg kan huske, så hadde jeg vel finnet ut av det symbolet for lengst, men så er det, det kan være at med tida, altså, at jeg da, det kan være at jeg har finnet ut av at nei, det var ikke det du var symbol for, at jeg har finnet ut av at du var symbol for noe annet senere. For jeg er ikke helt sikker på, altså, hva jeg skal, hvordan jeg skal beskrive som symbol, eller hva hun var symbol for. Eller ja, positivt, eller positivitet, ja. Ja. Kom jeg plutselig på. Og hun sa til meg at hun hadde lagret dikta mine. Eller lagret da, men dette er noe som har vært da, ja. Og så var det vel etter at vi var ferdige på videregående, så hun, ja, altså jeg hadde lagt til en del folk på Facebook som jeg ikke kjenner, og så var det, etter jeg kan huske da, så var det mange venner av hun, og så var det en, så var en dag jeg var på Facebook, så jeg det at en av de da, en av de vennene av hun som jeg hadde lagt til da, spurte hvem jeg er, eller jeg husker ikke akkurat hva det sto jeg, men i hvert fall så svarte den kvinnen tilbake da, et eller annet om at han er en syk, galt person som legger til folk han ikke kjenner. Som jeg gikk i klassen sammen med. Som har psykobilder. Det var noe sånt da svarte tilbake. Min videregående forelskelse, bare at når hun skrev det da, når hun svarte det, så da var vi jo ferdig på videregående. Men det er noe som har, altså, det har etsa seg fast i hodet mitt, altså, men altså, jeg tenker ikke på det hele tiden. Og jeg tenker vel egentlig på det i mindre grad enn det jeg gjorde tidligere. Og det er ganske leit at det ble sånn mellom meg og hun, altså. Eller har blitt, da. Men altså, hun har sitt liv, og jeg har mitt liv, så det, jeg ser ikke hun til daglig allikevel. Så det, jeg bortsett fra at, altså, jeg mener at jeg møter deg, ikke, hun jobber ikke på den arbeidsplassen der jeg jobber, eller jeg tror ikke hun bor ikke i nærheten her, av her jeg bor. Så jeg ser deg ikke på gata. Jeg søkte på navnet hennes i stad på Google, som er da, og det er da grunnen til at jeg lager denne videoen, eller filmer denne videoen, fordi at det fikk meg til å, altså jeg begynte plutselig å tenke på, og så søkte jeg på navnet hennes på Google, og så da kom det opp bilder av hun. Ja. Altså, jeg har ikke kommet over det enda. Det har jeg ikke. Men hun er ikke mine tanker hele tiden. Men hun er ikke i glemmeboka. Så det er veldig leit da, at jeg skal ha det sånn at det er faktisk en kvinne som har såret meg veldig dypt. Og selv om jeg tenker ikke på hele tiden, så kan det komme øyeblikk, og det har du gjort da i dag. Det.
Og det, altså Og det starta jo med at jeg begynte å tenke på, og så søkte jeg navn Jeg skrev navnet hennes på Google. Det er leit, men altså, det betyr ikke at jeg ser mørkt på livet. At jeg Åh, livet er så fælt, og livet mitt er så tragisk, og det er denne kvinnen som jeg ikke har kommet over. Altså, jeg er vanligvis godt humør. Det er bare det at jeg Altså Ikke sant? Det er en kvinne som jeg ikke har kommet over. Hun har på en måte etsa seg fast i hukommelsen min. Men jeg tenker ikke på hele tida. Det er sånn kanskje Det var oftere før. I seinere tid så er det jo blitt da sjeldnere at jeg tenker på denne kvinnen. Min videregående kjærlighet. Og hun har sitt liv, og jeg har mitt liv. Men hun, altså det hun skrev til meg på Facebook Eller skrev om meg på Facebook, det er sikkert noe hun har glemt for lengst. Så det er litt sånn Det er jo det som er en del av den såringa, da. At hun da har gått videre. At du har gått videre i livet uten å tenke på at du faktisk har såra meg. Men jeg vet ikke om du tenkte på når jeg skrev det du skrev om meg. Så veit jeg ikke om du tenkte på det. Det er jo ikke sikkert. Det kan det er Du bare Du svarte et åpent svar. At hun kom med et åpent svar. Det er jo at det er det også. Og at Ja. Men at det er sånn hun så på meg hele tida. At da vi gikk på videregående sammen, så var det en dag på skolen at hun sa at hun har lagra dikta mine. Og det er jo Hæ? Oi! Jeg har lyst til å møte henne. For å snakke med henne om det som hun skrev om meg på Facebook. Men så er det at kanskje hun ikke er interessert i å snakke med meg. Og da blir jo det der med hun Da blir jo det at hun har såra meg da blir jo det Da går jo det enda dypere. Hvis det skulle skje at jeg da møter henne, og hun ikke har interesse for å snakke med meg. Så det Men så tenker jeg at Jeg har vel egentlig Altså, jeg har funnet ut av Ikke adressa, men jeg har jo funnet ut av hvor jeg bor. Men så er det at det Ikke sant, det er ikke bare én adresse der. Det er jo, ikke sant Så hvor bor hun?
Så det, hvor bor hun? Hvem har adressen? Hun bor i Setre, etter det jeg det er mulig at hun har flytta, det kan godt hende. Men sist jeg fant ut hvor hun bor, så bor hun i Setre. Eller på Setre, eller i Setre. Men så, ja, men ikke sant, Setre har jo ikke én adresse. Så hvor er hennes adresse? Og burde jeg ringe på døra hennes og ja, si liksom, hei, kjenner du meg igjen? Vi gikk i klassen sammen på videregående. Og du skrev noe om meg på Facebook. Jeg tenker jo egentlig at det er viktig å se fremover. Og tenke at det med hun, denne kvinnen, min videregående forelskelse, det er noe som har skjedd. Og det er viktig å se fremover og tenke at det med min videregående forelskelse, det er fortid. Og selv om det som har skjedd, det har skjedd. Jeg har jo også gått videre siden videregående. Og da hun skrev det hun skrev om meg på Facebook, så da var vi begge to var vel ferdig på videregående. Så det er viktig å tenke fremover og tenke at livet går videre, og ja. Men hvis du eller dere som ser denne videoen, eller du og dere som ser denne videoen, har opplevd noe lignende, så gjerne kommenter det i kommentarfeltet under denne videoen. Eller om du eller dere, eller du og dere har opplevd akkurat det samme. Jeg vil gjerne vite i kommentarfeltet under denne videoen. Hun er jo ikke glemt. Det er hun ikke. Men det er det at Altså, jeg tenker hun var i hvert fall. Det tror jeg. Ja, det er hun jo nå også. Fordi det kunne jeg se på bildene. Det var vel en hest i tillegg til hun. Spesielt en hest, og hun var på alle bildene jeg så av hun før jeg begynte å filme denne videoen. Men det er ikke, og jeg blir jo minna på hun når jeg da tenker på en hest. Men det er jo ikke fordi at hun ligner på en hest. Men det er bare det at i og med at hun var og er interessert i hester, så da blir jeg minna på hun. Altså, det jeg vil fra hun da, det er jo det at jeg vil jo møte henne. Og så vil jeg jo da forklare at eller spørre om hun kjenner meg igjen, og så hvis jeg skulle svare nei, så sier jeg hva jeg heter, og så fullt navn, og så ja, at du skrev noe ufint til meg på Facebook. Og jeg husker ikke akkurat
akkurat sånn detaljert akkurat hva han skrev. Men sånn cirka, da. Og da sier jeg jo sånn cirka det jeg skrev. Og hvis jeg ikke husker det, så ja. Så vil jeg fortelle at vi gikk i klassen sammen på Lier videregående. Jeg vil altså jeg og da ja, altså det er ikke sikkert å huske meg eller at vi gikk i klassen sammen, og at du skrev det du skrev om meg på Facebook, men det er noe med det at det er noe med det at jeg tenker det at jeg Altså, uansett så vil jeg ha en unnskyldning. At jeg vil ha en unnskyld fra henne, da. Om ikke hun sier unnskyld, da, så vil jeg at hun skal si det som Kym Marsh synger i den sangen 'Cry'. Bare at hun ikke behøver å synge det. Denne kvinnen, altså min ungdoms... Nei, min videregående forelskelse. At jeg ikke... Hun skal, bør ikke synge, da, men at hun da sier det, at jeg mente aldri å få deg til å gråte. Ja. Eller at det Altså, jeg mener ikke å så få det til å at det jeg vil fra hun, da. Det er ikke det at jeg mener at det skal være komplisert, bare at jeg forklarer, og hvis hun ikke husker, så uansett, da, så vil jeg det at hun jeg vil at hun skal At hun skal si at hun skal si unnskyld, og at hun aldri mente å såre meg. Uansett så er det uansett, ja, om hun ikke husker meg eller husker det jeg skrev om meg på Facebook, så uansett, da, så vil jeg at hun Det trenger ikke være altså mye hun skal si, men at hun sier at hun sier unnskyld, og jeg unnskyld. Og jeg mente aldri å såre deg. Så enkelt. Og hvis du sier av det, da Altså, det vil sannsynligvis Hun vil på en måte den derre Det at du har etsa seg fast i hukommelsen min, det Den etselsen, eller den Det at du har etsa seg fast i hukommelsen min, det Hun vil jo da Det vil jo bli borte, da, så hun vil jo da gå ut av hukommelsen min, da. Hun vil ikke være et sår. Altså, hun vil ikke være noe som Hun vil ikke være da en person som da har såra meg. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.